Johannes Jensen og Frida leker sammen på loftet, i hagen, i stuen og på soverommet. En dag forstår Johannes Jensen at Frida har en hemmelighet. Altså når Johannes Jensen forstår at han skal bli far, så blir han litt urolig fordi han kan ikke synge. Han mener at en far må kunne synge for babyen når den skal sove. Gratulerer, sier doktor Fjell. Jeg kan ikke synge, svarer Johannes Jensen. En far må kunne synge for babyen sin når den skal sove. Og doktor Fjell prøver å ta sangstemmen, og det går dårlig. Oslo brannvesen rykker ut. Begge to blir da tatt opp i koret til Oslo brannvesen. De er med på utrykninger, og det skjer veldig mye. Altså, jeg liker billedbøker som har som utgangspunkt konkrete steder. Johannes Jensen har for øvrig en egen benk i Frognerparken, med et skilt hvor det står Johannes Jensens benk. Toril Kove har illustrert denne boken slik hun også illustrerte de to første. Hun klarer å få dem akkurat slik at de uttrykker for eksempel stolthet, engstelse for fremtiden. Jeg synes det er fantastisk godt gjort. Når de skal sove, ligger disse alle tre i den store sengen. Frida holder Johannes Jensen i hånden. Miraklet har de mellom seg. Johannes Jensen synger, og så sovner de.